Kjære publikum, Tullprat firma kveld og kveld presenterer forestillingen HMS, helse, miljø og sikkerhet med humor, munterhet og smil. Ta godt imot Sigmund Kveli! Dette en fryd å presentere Miss Universe! Ja, og du trives i rollen som Miss Universe. Ja, altså det har vært en miss, forstår du? Så som du forstår, så miss, forstår du? Åh? Ja, det heter for Universet. Universet? Universet, og kommer fra Limingen i Vartenby. Nå kommer første spørsmålet, som dere skal få svare på. HMS, helse, miljø og sikkerhet, regelverket. Det er behandlet i en lov. Vi har en norsk lov som handler om HMS-arbeid, og hva heter den loven? Kapittel 5 er registrerings- og meldeplikt. Det vil si at hvis dere oppdager noe i arbeidsmiljøet deres, på arbeidsplassen deres, som ikke er som det skal være, så har dere ikke bare en rett til å si ifra. Dere har faktisk en plikt. For hele HMS-arbeidet er bygd opp for at hver enkelt skal si ifra så fort det skjer og oppdage noe som er feil. Skal du komme drassene med det nå? Jeg kommer drassene med sånn maskin som man skal bruke når man skal holde foredrag. Ja, det er jo stygge det gammeldags da. Det er jo steinaldernivå på det der. Hva har du skal bli pelsa? Men det er alt for sent å våre seg, den land du gir mest til helsa, så arbeidsmiljø er viktig, det er klart. Hvis du gjør en jobb ok, det er betalt, må du gjøre jobben sikkert og snart. Hvis du vil kalle deg fagarbeider, tjo! Nå skal vi få et kosteri. Og det handler da om sikkerhet. For det er jo da en bransje i verden som sler seg på brøstet og sier at de kan det her med sikkerhetsrutiner, og det er luftfarten. Jeg har i hvert fall aldri noen gang hørt noen som har gått hjemme fra jobben og sagt at nei, i dag var jeg vel i artige slaget på arbeid, altså. Hei, da skal jeg få kort varsel, prøve å få opp stemningen litt her i dag, og få prate med noen artige historier som vi skal... God dag, og hjertelig velkommen til Fiskmatprat her i dag. Ta torsken for eksempel. Den er det mange som syns virkelig er en plasse for seg. Men jeg vil si at det kun er seg som er en plasse for seg. Ja, vi nevnte jo at vi begge to briller kommer fra Lierne. Den kommunen er jo kjent for to ting. Mye bjørn og lite kvinnfolk oppi der. Ja, så da kan de ta den biten, det kan de gjøre det, de kan de gjøre det, de kan ta den biten der. Ja, det er ikke så mange igjen til oss nå lenger. Oss som er med i Ungkarsklubben, Tøm og Røm. Og sånn er vi også. Vi har brukt opp de tre kvarterene våre, så tusen takk for oss.